1 Timotheus 3:16. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Westminster Confession of Faith fra 1646 til troarjottan til Church of England, da hun ble reformera. Her skriva tørt her at 1 Timotheus 3:16 sterkasta vers i Nýja testamentet som underbyggur og lærer og stigar guddømleika Jesu Kristus. Men i 1841 før man fra til mottykna tekst, non textus receptus, man får ivi til den alexandriska teksten tja Vestkott og Horst, som man stadigvæk stender i det. Og her i året god fjerna og tar setta i stegen for han som. Så her man gjeldt verset. Og det fleste legger ikke ut det. Det legger ikke pett ut det. Det høyre det slett ikke. Jeg legger ut det. 4 Timotheus 3:16 til Luther. Und kündlich groß ist das gottselige Geheimnis. Gott ist offenbart im Fleisch. Gott ist offenbart in Fleisch. Så ferda vi pyrs å lese alt. Gott, men ikke god. 4 Timotheus 3:16 ut i gamle dansko. Og den motsigelse står den godfruktighetshemmelighet. God åpenbaret i kjød. God, Luther, god, gamla danska, god. Og jeg får lese Gvudbrands bibelna fra 1544. 4 Timotheus brev, 3. kapli. Ómót mælanlega mikill leindardomur Guðhræslunar. Guð åpenberaður í holdinu. Réttlættur í andanum, auglýstur englunum, predikaður í heiðingum, trúður af heiminum, móttekinn í vegsemd. Guð åpenberaður í holdinu. God, ta Jesus kom, ta kom god. Ikke han som. Ja, men han god. Ja, men så lærer verset ikke til at Jesus god. Han som sier ikke til at Jesus god i versen. Du brøtt verset. At det gav til ikke slett ikke. Hesen sparlen her, som er Victor Danielsen, han sier så. Og som øyn og kvør ma sanna størst i løndarmal godsøttans, han som åpenbara over i holdet. Hesen lorsturen her, Jakob Dahl, tan lorsturen sier, og ei vita løndardømmer godsøttans mykil, han som åpenbara over i holdet. Det sier ikke til at han som åpenbara over i holdet god. Det som det var kjente for å gjøre i Alexandria, det var for å latt vi årene. Det som det var kjente for å gjøre oppi i Antioquia og Byzantium, det var å ta året bokstavlige og avskrive det bokstavlige. Lett det være akkurat som det Og her har vi finnet et hev av vittnen, som alle lykke. Slupperen innenfor 0,5%. Nere i Alexandria slupperen 30%. Her har han ikke fattet, ja. Og det bygger man av i det. Jeg vil ikke det kun slett ikke. Det ikke pettig hva det talte. Så det hette Satans anskremlige lorste her. Så her Trøndheim. Løndardømeren i Trønje staurer. Han var åpenbara over i holdet. Hvor han? Ongen tåsa så. Ongen sier bare så. Han var åpenbara over i holdet. Du måste ha et grundord. Du måste ha en person i versen. Han ikke nok. Du vet ikke hvor han God var åpenbara over i holdet. Føreska King James. Utan strusmål, mykje løndardømmer, godlig løygans. God var åpenbara over, god var
given til kjenner. Manifest til manifestera og given til kjennergiven, given til kjenner. Og i kjøtenen, rattvisgjørdur i andan, saddur av anglun, prætik av høytningun, troen av i heimen, møttidjen opp, inn i dørt. Og så året kom ut av førskun, det kom ut av førskun i 2016. Det som kom ut av åren til, det eneste som lukk nøkron, til Matteus evangelium, tja skrøtter fra 1823. Resten alexandrisk skræpa til helvetsvitt, og i Jesu navn, amen, amen og amen.